Ok, er vi i gang nå liksom? Vær så god. Hei alle sammen, Ellen her, og velkommen til en video på min kanal! Du vil bare fly rett ut av... Hold deg innenfor kamera, ok? Hold deg innenfor kamera! Hei alle sammen, Ellen her, og hvor skal jeg se? Der! Hei alle sammen, Ellen her, og velkommen til en video på min kanal! Og i dag ser jeg her med... En fyr som skal parodiere låta henne som ikke lenge. Jeg gleder meg. Nei, det gjør du ikke. Du har bare, jeg er redd, Truls. Men i hvert fall, hei alle sammen. I dag så er jeg her med Truls, og vi skal ha en litt sånn spillgreie for dere. Spillgreie. Så jeg beklager for at det ikke er julerelatert, men... Vi fant ikke et julespill som fungerte og var morsomt nok, så vi spiller... Mount your friend. Man trodde det. Poenget her er å klatre høyest på kortest mulig tid. På hverandre. Men ja, skal vi bare gjøre det her? Ja, du er jo... Jeg tenker du kan starte først. Du bruker musa, og så bruker du WASD. Åja, helt. Så du velger hvilken knapp som skal følge musa. Ok, vi bare trykker på alt. Gå! Gå, min kjære venn! Gå! Og når du er ferdig, når du har på en måte kommet til din topp, du må slippe det, og så må du flippe opp der. Nei! Ikke flipp, ikke flipp det. Ta tak i A, eller dobbelt V. Der ja, og når du har... Ok, vi har A. Du har A, så ta og slipp det. Slipp det, og opp. Og når du er ferdig, så trykker du... Vent, bare S-min. Der er S-min. Din tur. Jeg er en hvit fyr, jeg. Nei, men det er ikke det. Er det helt rart? Er det dumt å si det? Jeg vet ikke. Altså, folk blir jo hørt av alt sammen i dag. Ja, ok. Oi! Jeg kommer fra himmelen! IQ på høyt nivå. Vi tar... Nå tror jeg du skulle trykke på I og Q. Vi gjør det samme igjen. Men det er feil knapper. Ja. Ok, god. Feil vei. Kom igjen. Vi må rundt her. Kom igjen. Du har 30 sekunder på deg. Kom igjen, rundt, opp! Ja! Oi, jeg skal bli okay. Gymnastiker? Gymnastiker, det hørtes ut som, glutenallergiker. Det er det jeg skal bli. Det... Hvordan får du til det her så fort? Fordi jeg skjønner mekanikken. Oi, oi, oi. Jeg tar, slipper A. Kan ikke du bare falle ned igjen? Slipper D. Really? Yes, I really do. Du må bare... Hva er det du skal komme opp dit? Du må bare klatre. Du har 5-7 sekunder på deg. Stress! Vi trykker på alle knapper! Ta liksom bruk én fot om gangen, og så må du bare se hvilke føtter og hender som fester seg. Ok. D. Opp. Kom igjen! Oi, nesten. Ja. Ja, du har jo D-en. Den sitter fast på låret. Jeg vil ta det i hånda. Kom igjen. Take my hand! Please! Å nei! Ta tak i hånda! Du må slippe S-en. Der ja, oi, der ja! Du fikk tak i, ja, du holder i hånd. Men, hvor er A-en min? Der er A-en min. Der er A-en din. Ok, kom igjen. Der. Shit! Bare ta musa di. Der ja! Der snakker vi nå. Skal jeg prøve å komme den opp på der? Jeg ligger på toppen som en klump. Ja, ja. Som en sånn liten ball. Du kunne strukket deg mye bedre, men... Jeg får prestasjonsangst, ok? Hvorfor klarer jeg ikke å... Bli der. Bare bli akkurat der. Bli der for evig og alltid, og aldri komme deg videre derifra. Jeg tror nok ikke det. Altså, vi startet så bra med så fancy poses, og så kom vi oppover og så ble det sånn... Du gjør det så fort! Jeg skjønner det ikke! Ja, men du, jeg føler jeg sliter, altså. Ta S-en, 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 S-en. Skal vi se. Jeg skal slippe alt, og så skal jeg ta S-en. Kom igjen! Dobbelt V. Jeg har 2 sekunder igjen! Nei! Jeg klarte ikke. Nei. Nei, det var deg. Jeg liker meg. Ok. Skal vi ta best av tre, eller? Ok, vi kjører igjen. I'm gonna mount. On the mountain. Friends. Se, de står sånn, de står sånn. Men skal vi mount our friends in space? Vi er i verdensrommet nå! Oh my god! Oh my god! Okay. Jeg må knyse skoene mine, fikse det der. Ok. Jeg trykker på alle knappene. Jeg ligger på bakken. Hva er det her for noe, Truls? Hjelp! Det. Ok. At en geit er fortsatt der. Der, ja, S-en. Hvor er S-en min? Der. Du kunne fått... Du er ganske høyt nå, da. Look at that pose, though. Ok, la oss prøve det. Vi ser. Ja, ikke sant? Wow! What? Ok, å herre min. Ok, dobbelt V.
Altså, det sånn A, B, C, D, E, F, G, W, A, S, D, W, A, S, D. Det er det vakreste jeg noen gang har hørt, Truls. Tusen takk. Utrolig alfabet. Tusen takk. Utrolig alfabet. Oh! La meg prøve å få til noe der. W, H, altså S, H, D. This is very good. Oh, yeah. Yeah. Slipp S-en og slutt å lage stønnelyder. Ok. Oi. Oi, jeg har faktisk ikke mange sekunder her. Tenk om det hadde vært et motsport, sånn som sjakk. Jeg vet ikke hva jeg skal svare til det. Det. Wow! Reaching for the stars. You get 60 seconds. Se på P-en hans. S, D, altså, ah! Kom igjen. Kom igjen. Ok. Oi, oi, oi. Det er litt sånn der on. Ja, ok, ok. Bare vent. Ja. Det er skikkelig graciøst. Hva er det jeg driver med? Nå har jeg konsentrasjon her. 23 sekunder. Kom igjen. Jeg kan klare det her. Ok. Nå har du 50-20 sekunder. Klarer du dette her? Nei, jeg vet ikke. Vi ruller rundt for å komme oss dit vi skal. Skal vi prøve? Vi prøver oss. Prøver oss. Du prøver deg. Jeg er ganske heavy, ja. W, A. You can do it, I believe. Jeg har det ganske greit her nå. Yes. A, W, opp. Jeg vlogger det, hvis du holder på. Ok. Her er vi og collaber. Vi spiller et spill som heter Mount Your Friends. Det er jo koselig. Jeg vinner. Nei. Jo. Nei. Jo. Du vant første runde, var ikke det? Jo, jeg vinner igjen. Bare vent. Oi, oi, oi. Ja, du har 11 sekunder på deg. Oi, ok. Seriøst. Dobbelt V. Og. Det er så mange High School Musical-låter jeg tenker på som kunne passe til deg. Get her in the game. Get her in the game. Oh. S. Oh. Dobbelt V. Stressa deg. Ja. Ja. Nei, vent. Og så tar vi. 40 sekunder. Kom igjen! Der! Kom igjen! We gotta do this! We gotta... Ah! Oh! Nei! Der tappte du. No! Power to the people. Så ligger du bare på gulvet. Men du vet, det betyr at siste gangen da... Det blir liksom the tying one. The big finale. Let's do it. Skal jeg starte, eller starter du? Jeg kan ha den siden her denne gangen, jeg. Det er de merkeligste posisjonene man havner i noen ganger. Ja, kom igjen, kom igjen. Min kjære venn, kom igjen. Oh! A skal ut der, S skal ut der, dobbelt B skal ut her. Altså, hva skjer med deg? Og så D, og så dobbelt B. Oh! Oi, oi, ok. Nei, jeg vil ikke ha armen min borti der. Oi, det var spagaten, det. Ouch! A. Klatre opp en hjert, liksom. Ok. Kan du... Oi, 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 hva er det du driver? Hva er det som skjer nå? Det var det som skjedde med meg, Sam. Ok, vet du hva? Det er her. Altså. Dobbelt V. A. Ut der. Kom igjen. Der, der. Altså. Dobbelt V. Og... Ja, du ligger godt an, da. 8 sekunder. Oi, det var ikke mye økning, da. Nei, men det har ikke så mye å si. Det har ikke så mye å si. Heio, heio, ja, ja, heio. Ok. Nei, det... Jeg er helt... Ja! Ja, du klarer jo det. Det er 12 sekunder igjen. Oi, hva slags mann er det? A, D. Altså, der ja. Ok, greit det. Vi må ta ut den. Der ja. Sånn ja. Nå snakker vi. A og D. Og så gjør vi sånn som det. A, go, L. S. 12 sekunder igjen. 3. Fy søren. Å, fy søren. Herregud. W-D-S. Jeg liker at vi snakker høyt når vi snakker om hva vi skal trykke på. Ja, jeg prøver å konsentrere meg, ikke sant? Adrenalinepumper. Off. Ok. Hva skjer nå? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nei! Ja! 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 Gratulerer! Ja! Ja!
ikke verdig nok. Yes, så det var det flott. Jeg vant. Sjokkerende nok. I hvert fall ikke glem å trykke på tommelknappen og legge inn en kommentar i kommentarfeltet om du har prøvd å spille her. Gå og sjekk ut Truls. Vi har laget en video der også. Yeah, okay. Vi snakkes i neste video. Bye, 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 bye.